President, det er veldig gledelig å høre at statsråden slår fast at den nåværende strategien skal avløses av en ny handlingsplan fra 2013. Det å få satt i gang en ny handlingsplan som ikke bare er en strategi, men som også inneholder konkrete forslag til nye handlinger, nye virkemidler i arbeidet mot selvmord og selvskading, vil være veldig viktig og veldig bra. Og det arbeidet som nå Folkehelseinstituttet allerede har startet på, som statsråden var inne på, med en gjennomgang av de virkemidlene som vi har satt i gang til nå, og vurdering av de, og vurdering av hvilke forbedringspotensialer som er, vil jo være et svært viktig grunnlag for utarbeidelse av en sånn ny handlingsplan. Og at også statsråden sier at hun vil ta initiativ til å ha møte med de ulike organisasjonene på dette området for å få deres synspunkter og innspill. Så dette er en gledens dag for alle de som er opptatt av dette arbeidet med det som statsråden her har svart. Jeg vil allikevel trekke fram noen forhold. Det ene er at i statsrådens svar så var det i all hovedsak vektlegging av selvmord som tema. Interpellasjonen har bevisst også tatt opp selvskading i den sammenhengen. Nå vil det selvfølgelig ikke være riktig å sette likhetstegn mellom selvmordsforebyggende arbeid og forebyggende arbeid mot selvskading, men det vil være flere berøringspunkter. Og jeg håper at den nye handlingsplanen vil være en handlingsplan både mot forebyggende mot selvmord, men også forebyggende mot selvskading, som er et stort og omfattende problem blant unge. Det er også viktig å gjøre de riktige tingene underveis fram mot den nye handlingsplanen. Og det sikrer organisasjonen LEVE og de andre frivillige organisasjonene på dette området gode arbeidsbetingelser er en mulighet vi som stortingsrepresentanter har gjennom statsbudsjettet for neste år. Det er også å sikre en videre drift av psykiatri i skolen, og der må jeg si at jeg ble bekymret over statsrådens svar når statsråden sa at dette skulle integreres i skolen. Jeg er redd for at i denne sammenhengen så betyr integrering å forsvinne inn i skolen, og ikke få den trøkket og den oppmerksomheten som dagens organisering gir. Så er jeg også enig i statsråden at selv om vi skal utarbeide en handlingsplan fra og med 2013, er det mange viktige og riktige skritt som vi kan gjøre før den tid.